For at vi er så avhengig av den hellige ånd. Jeg bare ber hellige ånd om at du må åpenbare Jesus for oss. Du ser at jeg lengter så etter å få se den du er, Jesus. Sånn som den Bibelen sier at du er. Jeg takker deg for at du er ren, du er hellig. Og jeg takker deg for at vi vil holde oss nær til deg, Jesus, så holder du nær til oss. Vi ønsker å forbli i Jesus, og hans ord forbli i oss. Så kan vi be om hva vi vil, Jesus. Jeg takker deg for at du, Hellige Ånd, hjelper oss til hvordan vi skal tre fram for Jesus. Hvordan vi kan forstå det verket som Jesus gjorde for oss. Hvordan vi kan forstå hvem vi er i Jesus. At du åpenbarer han for oss, så vi kan se han klart og tydelig. Jesus, for denne tiden vi lever i nå, så tror jeg at det er tid for at vi skal komme nær til deg.
Jeg tror det er tid vi skal søke deg, Jesus. Vi har så mange muligheter nå, Jesus. Du ser det er ikke så mye forsamlinger rundt forbi. Det ene tingen etter det andre blir stengt for en periode. Men Jesus, da har vi den muligheten at vi kan gå inn på lønnkammerkroken. Og vi kan bruke tid sammen med deg, Jesus. Jeg takker deg, Jesus, for at jeg tror det er det som er hemmeligheten, Jesus, for du vil komme snart igjen. Snart kommer du igjen. Og da vil du ha en brud som er klar. En brud som kan si, velkommen, Jesus, vi tar imot deg. Vi er klar for å tre inn for nådens trone. Jeg tror du vil ha en brud som er innviet til deg, Jesus. Ikke i egen rettferdighet, men i Jesu Kristi rettferdighet. Men det som du, Jesus, gjorde på Golgata kors, det er det som holder. For vi er gjort rettferdige i din død, Jesus. Takk for at du er klippet i vårt liv. Det er ingenting annet vi kan gjøre enn å holde oss nær til deg. Og når vi holder oss nær til deg, så holder du nær til oss, Jesus. Og når vi forblir i deg og dine ord forblir i oss, så kan vi be om hva vi vil om vi skal få det. For uten det kan vi ikke gjøre noen ting. Jesus, jeg takker deg for det står. Dere har ikke utvalgt meg, men jeg har utvalgt dere til å gå ut og bære frukt. Frukt som bare. I dette er min far herliggjort. At dere bærer mye frukt. Jeg takker deg, Jesus, for at vi ønsker å bære mye frukt for deg i denne tida. Og jeg takker deg, Jesus, for at du er bare i bønn vekk i folk. Og du har lovt at vi kan få lov å komme fram for nådens trone og finne nåde og hjelp i rette tid, Jesus. Takker deg for at du ser bønnesvarene, Jesus, før vi har bedt deg. Og du er her, og du har allerede svarene, Jesus. Må du hjelpe oss, Hellige Ånd, til å tre nær til Jesus, åpenbare ordet, som forstår ordet. La meg få lov å se hva du, Jesus, har gjort for oss. Og det er kun du, Hellige Ånd, som kan åpenbare dette. Jeg takker deg for det. Se deg i all din prakt og all din herlighet. Takker deg for det. Du er banet veien, Jesus. La meg få lov å se deg på ny. Forny vårt sinn, forny vårt tanker. Fornyelse med vannbad i ordet. Salv vårt øye som vi ser. Åpenbar deg midt iblant oss, Jesus. Jeg takker deg for det. Ditt dyrebare navn, Jesus. Amen.